Velkommen til en ny kveld med levende vekkelse her på Kanal 10. Og denne sesongens tema er kongerike, Guds kongerike. Og har du ikke sett de foregående programmene, vil jeg anbefale deg å gå inn enten på vår webside eller inn på Fusion Norway, for de ligger også der inne, sånn at du kan få se de foregående seriene, for dette er spennende. Vi vet at dette her med å bli frelst og født på ny, det er noe vi alle som har tatt imot Jesus kan kjenne. Ja, det kjenner vi til, og det er vi takknemlig for. Men hvordan leve i det nye kongeriket? Hva skjer etter at vi har blitt født på ny? Er det bare at vi har fått billetten til himmelen, og så prøver vi å gjøre så godt vi kan i dette livet, og lever som vi vil, og nyter det på best mulig måte? Nei, Gud har en plan, og det skal vi snakke mer om i dag. Og Ronda Mathisen, velkommen tilbake, og vi gleder oss til å snakke litt mer om hva vil det si å leve i Guds rike. Blitt frelst og født på ny. Hva nå? Yeah, you know, it's interesting because when we get saved, the Lord's intention isn't that we just get saved and we start sitting in a chair and just become an observer in the church. Det er veldig interessant, for det er sånn at når vi har blitt frelst og fått født på ny, så ønsker Herren noe mer enn at vi bare skal sette oss godt i rette, nyte, sitte bakoverlent i stolen og være en observant. Yeah, we talked last program that the Lord wants us to grow and mature in Christ, but also to produce fruit and become part of the kingdom that's expanding on the earth. Og som vi snakket om i forrige program, så ønsker Herren at etter at vi har blitt født på ny, at vi skal vokse, bli modne og produsere frukt. And we talked about this kingdom as a spiritual kingdom, and we don't know really how to live in it. Og vi snakket om dette åndelige riket, for vi vet vel kanskje ikke helt hvordan skal vi leve i dette riket. One of our next programs, we're going to talk more about our role, our functional role in the kingdom. Og i neste program skal vi snakke om vår rolle, vår oppgave og funksjon i kongeriket. But today we're going to talk about the process of being fit in to the kingdom. Men i dag skal vi snakke om den prosessen om å passe inn i kongeriket. Because we really need to live learn how to live in another, it's really another world, it's another realm. For vi trenger virkelig å lære hvordan vi skal leve i dette annerledes rike, for det er et annet rike vi er kommet inn i. And it's a huge realm, and there's a lot to learn. Og dette her er et stort, enormt rike, og det er mye å lære. And I think so many Christians think once they're born again, they're good. Now they've done what they need to do, and they can just become part of a church culture. For så mange kristne tror jeg tenker det at, ok, jeg har blitt frelst og født på ny, og så er alt bra, og så blir du en del av den kristne kulturen. But what actually happens, it's like we get born again and we get on a wild roller coaster. Men det som virkelig er sannheten er at vi blir frelst, født på ny, og så har vi på en måte havnet i en skikkelig ellevill berg- og dalbane. Yeah, it's a wild adventure. Det er et ganske vilt eventyr. It's unpredictable. Det er uforutsigbart. The kingdom of God is a spiritual supernatural kingdom, so it's dynamic, it's moving, it's growing. Og Guds rike er et overnaturlig rike, og det er dynamisk, det beveger seg, det vokser, det forandrer seg. And we become part of this moving organism. Og vi blir en del av denne organismen som beveger seg. It has different laws, different rules, different values, different lifestyle. Den har et helt annerledes lover, verdisystem, livsstil. So we don't just get born again, we get born into something, and actually that's when we start to live. Og det er ikke bare sånn at vi blir født på ny, men vi blir født inn i noe, og det er jo faktisk der vi virkelig begynner å leve. That's when our life begins. Der begynner livet vårt. Paul says in Colossians. Paulus sier i Kolosserne. So then, just as you received Jesus as Lord. Så akkurat på samme måte som du har mottatt Herre Jesus som Herre. Continue to live your lives in him. Fortsett å leve ditt liv i ham. Rooted and built up in him. Rotfestet og bygd opp i ham. And strengthened in the faith as you were taught. Og styrket i troen som dere har blitt lært. So the point is not just to get saved, it's to continue in our faith and grow up into Christ. Så poenget er ikke å bare bli frelst, men å fortsette å vokse og modnes i Kristus. And we talked about last program that the kingdom is absolute and God is an absolute king. Og vi snakket i forrige program om at Guds rike er absolutt, og Gud er en suveren Gud. And he expects us to submit to his laws and his ways.
Og han forventer at vi underordner oss hans lover og veier. It's not just a membership where we just become part of a club. Det er ikke bare et medlemskap som gjør at vi blir en del av en klubb. That's how we act a lot in the church. It's a membership. For sånn oppfører vi oss ofte i menigheten. Det blir som et medlemskap. But this invitation from the Lord is actually much deeper than that. Men invitasjonen fra Herren går mye dypere enn det. His intention is that we don't just get transformed into his kingdom. We get transformed into the nature of Christ himself. Og hans intensjon ikke at vi bare skal bli forvandlet inn i hans rike, men at vi skal bli forvandlet inn i å bli lik Kristus. And as in everything in our lives with God, even this now is a voluntary relationship. Og som alle andre ting i Guds rike, så også det en frivillig relasjon. Yeah, everything about God is voluntary. He never forces humans to love him or serve him or obey him. Alt ved Gud frivillig. Han tvinger ingen til å elske han og adlyde han. Even once you become a member of the kingdom. Selv etter at du har blitt et medlem av Guds rike. Our relationship with Jesus is voluntary. Så vår relasjon med Jesus frivillig. And I don't think a lot of people realize that. We think we join something and now we're good. Jeg tror ikke alle klar over det. Man tror at man blitt en del av noe, og så det alt bra. And so some people, you know, they give their hearts to Jesus, but they actually continue to live their own lives in their own way. Så derfor det noen mennesker som gir hjertet sitt til Jesus, men så fortsetter de å leve sitt liv på sine egne måter og går sine egne veier. So we have a lot of carnal Christians. Derfor har vi mye kjødelighet blant kristne. They've signed the contract like we talked about. De har signert kontrakten som vi snakket om sist. But they're living in another world or another reality. Og så lever de i en annen verden og i en annen realitet. But the kingdom requires new garments. It's like we have to change our clothes. Men dette Guds kongerike, det krever en ny drakt. Vi må forandre oss. We talked last program that we actually move locations. We are transferred out of a kingdom of darkness and into a kingdom of light. Og vi snakket om også det i forrige program, at vi blir overført fra mørkets rike og satt i lysets rike. And it's like now we need to talk about, okay, what are the new garments we wear? How do we live in this kingdom? Og så må vi snakke om hvordan kler vi oss i dette riket? Hvordan lever vi i dette riket? Paul says in Corinthians, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Og Paulus sier at om noen i Kristus, så han en ny skapning. All things have passed away, and behold, all things have become new. Alt blitt nytt. Det gamle blitt borte. What does that mean? Hva betyr det? What became old? Hva det som blitt gammelt? And what becomes new? Og hva det som blitt nytt? It's important to understand that something is now old and passed away, and something is becoming new. Og dette viktig å forstå, for noe gammelt og gjelder ikke lenger. Noe nytt, og det det som gjelder. In the scriptures, i skriften, The followers of Jesus are described as being in Christ or in him or in the Lord. Så ser vi at Jesu etterfølgere blir beskrevet som å være i Kristus, i ham eller i Herren. Paul, in Paul's letters alone, it's mentioned 164 times, the idea of being in Christ. Og i Paulus sine brev så det 160. 164. Ja, 160. In just Paul's letters. I bare brevene til Paulus så nevnes det å være i Kristus 164 ganger. So this is the whole point of the New Testament, is what does it mean now to be in him? Så dette jo hele poenget med Nytestamentet om hva det betyr og vil si å være i ham. And the idea of being in Christ, og ideen om å være i Kristus, is not like being inside of a house. Handler ikke om å være på innsiden av et hus. And you're separate from the house. Og at du separert fra huset. You know, we go inside a house, but I'm not part of the house. I'm just on the inside of that house. Det betyr at det ikke sånn at du går inn i dette huset, men jeg ikke en del av det huset. Jeg bare på innsiden av huset. What it really means is we get inside. We're grafted in. We become literally a part of Christ's nature, and he becomes a part of ours. Men det betyr at vi har gått inn i hans rike og faktisk blitt podet inn i det. Vi blir en del, vi får en del av Kristus natur. Vi blir en del av ham. He is
in us and our DNA is changed. Han I oss, og vårt DNA forandres. We have a lot of believers that are just living in the house, but they're living their own lives, but they're inside. I'm in Christ, I'm in church, but it's not really a part of me. Men så har du en del av troende som lever på innsiden av huset, men de ikke en del av huset. De bare der, de har ikke Kristus I seg. And then we call ourselves Christians. Og så kaller vi oss selv kristne. Which is, they never talked about that in the New Testament. Men de snakket aldri om det I det Nye Testamentet. They didn't give that as an identity to the followers of Jesus. De ga ikke det som en identitet av Jesu etterfølgere. Because being a believer is not about a label or a set of beliefs or a organization or a doctrine. Fordi det å være en kristen ikke at du har tilegnet deg et sett regler, du har et spesielt merke, ja, du lever på en spesiell måte. That's what Buddhism is, that's what Hinduism is, that's what Islam is. Det sånn buddhisme, hinduisme og islam Yeah, it's a set of creeds, it's a set of doctrines and beliefs and rules, right, traditions. Det blir et sett av regler og tradisjoner. That is not what it means to be in Christ. Og det ikke det betyr å være I Kristus. Christianity is about Jesus Christ, it's about a man and what he did and who we are in him. Det å leve det kristne livet betyr å være en del av ham og ha ham I seg og være en del av det ham Paul says, I have been crucified with Christ. Paulus sier at jeg blitt korsfestet med Kristus. And it is no longer I who live. Og det ikke lenger jeg som lever. But Christ lives in me. Men Kristus som lever I meg. What does that mean? Hva betyr det? Where did I go? Hvor tok jeg veien hen? It's not the essence of who I am. Det ikke essensen av hvem jeg It's the self-nature of who I was. Det den naturen, den egen naturen av den jeg var. The sin nature Den syndige naturen is redeemed satt fri and it's no longer part of who I am og ikke lenger en del av den jeg var what's part of me now is my redeemed nature is Jesus living in me det som nå en del av meg den forløste naturen fordi Kristus lever I meg so he literally starts living in us and through us så bokstavlig talt så begynner han å leve I oss og gjennom oss But that's different than our flesh nature. Men det og det totalt annerledes enn vår kjødelige natur. Yeah, that is still something that has to be crucified. For det noe som trenger å bli korsfestet. I want to look at how Paul contrasts our life before Christ and after. Og så skal vi se litt på hvordan Paulus beskriver vårt liv I Kristus før og etter. I mean, there's so much in the New Testament, but in Ephesians chapter 2, this is a good, it's a real short. Det så mange skriftsteder å ta av I det Nye Testamentet, men I Efeserne 2 så det et lite kort og godt vers. He says, before we're born again, of course, we are outside of Christ. Og han sier at før vi ble født på ny, så var vi jo selvfølgelig på utsiden av Kristus. So our condition when we're on the outside, when he's not in us. Så tilstanden når vi var på utsiden og han ikke var I oss. Paul says we're lost, we're dead in our sin. Da sier Paulus at vi var fortapt og døde I våre synder. He describes us as walking according to the prince of the power of the air. Og han snakker om at da har vi vandret I henhold til denne verdens fyrste. He said we were following the lust of our flesh and our minds. Og han skriver at da fulgte vi hjertets og tankets lyst. He says we were orphans, we were separated from God and we had no spiritual family. Og han sier at vi var som foreldreløse. Vi var ikke en del av Guds familie. He said we were strangers and foreigners to God. Og han sier at vi var fremmede og utlendinger for Gud. He says we were living as children of wrath. Og han sier at vi levde som vredens barn. And we were separated from God. Og vi var separert fra Gud. But then when we meet Jesus, Men så når vi møter Jesus, contrast that så forandres det. With what it means to be in Christ. Så snakker han om hvordan det å være I Kristus. If we're in Christ, we were made alive. Og hvis vi I Kristus, så vi gjort levende. He says we were saved by his grace, not our works. Og han sier at vi frelst ved hans nåde, ikke våre egne gjerninger. He says we were raised up together. Han sier at vi reist opp med ham. He says now we're sitting together with Christ in heavenly places. Og han sier at vi sitter med Kristus på det I det himmelske. He says we're saved through faith, not something that we can boast about. Og han sier at vi frelst av tro og ikke noe vi kan skryte av. He says we are his workmanship created in Christ for good work. Och han säger att vi är hans vi är skapta till att göra goda gärningar I han. He says we're brought near to God. Och han säger att vi är brakt nära Gud. He says we become fellow citizens and saints.
Og han sier at vi blitt medborgere og hellige. We become members of God's family. Vi blitt medlem av Guds familie. No longer orphans. Vi ikke lenger foreldreløse. And then he says we're being built together into a dwelling place of God in the Spirit. Og så sier han at vi blir bygd sammen til et sted hvor Gud kan bo. So exactly the opposite of being outside of Christ. Så det motsatte av å være på utsiden av Kristus. Is everything we have in life when we're on the inside, when Christ is dwelling in us and we're living in him. Alt hva vi har av det levende livet vi har når vi bor på innsiden og Kristus bor i oss. If you just do a search for the word just in Christ in the scripture. Hvis du bare søker på ordet i Kristus i Bibelen. Here's just a couple of things. Her skal du få bare et par ting. In Christ we have eternal life. I Kristus har vi evig liv. We have faith in Christ. Vi har tro i Kristus. We have every spiritual blessing in Christ. Vi har enhver åndelig velsignelse i Kristus. We have resurrection power in Christ. Vi har oppstandelseskraft i Kristus. It says nothing can separate us from the love of Christ. Det står at ingenting kan skille oss fra Kristi kjærlighet. We have light in Christ. Vi har livet i Kristus. Hope. Håp. Love. Kjærlighet. Unity. Enhet. Freedom. Frihet. We find God's will. Vi finner Guds vilje. We receive his grace. Og vi mottar hans nåde. We have glory. Vi har herlighet. And Paul actually refers to churches, entire churches being in Christ. Og Paulus refererer faktisk til hele, altså kirker, menigheter som i Kristus, var de som enhet, menighet i Kristus. Entire churches that are filled with Christ. Han snakker om hele menigheter som fylt med Kristus. So this is our new reality. Dette jo vår nye realitet. This is everything that he paid for and that he's redeemed us for. Og dette alt han har betalt for og som han har forløst oss inn i. Every good thing, every blessing. Alle gode ting, alle velsignelser is in Christ. I Kristus. And now we are in Christ and he is dwelling in us. Og nå vi i Kristus og da bor han i oss. But we have so many believers. Men vi har så mange troende. That are technically born again. Som teknisk født på ny teknisk sett. But they're still living outside. Men de lever fremdeles på utsiden. Right, they're still in the world in the lust of their flesh. De lever fremdeles i verden og etter kjødets lyst. They still feel like an orphan. De føler seg fremdeles foreldreløse. They don't feel loved. De føler seg ikke elsket. You know, they're not fruitful. There's no light. There's no love. Det ikke noe frukt. Det ikke noe liv, noe lys, noe kjærlighet. So what we want to talk about today is not do we just make a decision to accept Christ, but we want to live in Christ. Og i dag da så skal vi snakke om mer enn det å bare akseptere Kristus, men å leve i Kristus. Because those old things of being outside of Christ are now passed away. For alle de tingene som eksisterte når vi var utenfor Kristus, de nå borte. Jesus wants to make all things new. Jesus ønsker å gjøre alt nytt, og det skal vi snakke mer om etter dette. Hjelpeløse synder, fortapt og døden løft ditt blikk, Guds kjærlighet her. Kom til Jesus og lev. Nå byrden lettet, og båret langt av sted. For ved hans dyre blod har du fått fred. Så syng for Jesus, syng for Jesus, syng for Jesus og lev. Som et lite spebarn, reis deg opp og stå. Selv om du faller, lærer du å gå. Så fall på Jesus, fall på Jesus, fall på Jesus og lev. Din livsvei kan bli ensom og smertefull og bratt,
faller ned, og det natt. Så gråt hos Jesus, gråt hos Jesus, gråt hos Jesus, og lev. Når hjertet sprudler over, og gleden blir så stor, og sangen du vil synge mangler ord. Så dans for Jesus, dans for Jesus, dans for Jesus, og lev. Når du ved siste livspust forlater verden her, gå i fred til evig glede der. Og fly til Jesus, fly til Jesus, fly til Jesus, og lev. Kom til Jesus, kom til Jesus, Jesus, og lev. Det er nå livet med Gud begynner å bli spennende. Når det begynner å gå opp for oss hva vi er født inn i, og hvilke hensikter og planer Gud har for oss, og hvordan vi kan leve i det livet ut i, her nå, ut ifra Guds ord. Så Ronda, now it's getting exciting. Yeah. You know, religious activity, all the religious things we do, can make us act holy. Religiøse aktiviteter, alt det vi gjør, sånn, det kan få oss til å se hellig ut. Because it's focused on behavior. Fordi det er fokusert på oppførselen vår. In a way, we can fake it. Så på en måte så kan vi fake det. But religious activity or religious system cannot make us holy. Men religiøse aktiviteter og systemer kan ikke gjøre oss hellig. Only the Holy Spirit can make us holy. Kun den hellige ånd kan gjøre oss hellig. So we need to talk about how do we live according to the Holy Spirit. Derfor må vi snakke om hvordan leve i henhold til den hellige ånd. Because a lot of believers are, you know, they think it's about fitting in or just imitating something that they see. For mange troende tror at dette handler om å passe inn og prøve å imitere det de ser, hvordan de tror det skal være. Yeah, but it's not about imitating something. It's like it's about becoming like it, like him, being conformed into his image. Men det handler ikke om å etterligne noe, men å bli lik han. The Holy Spirit was sent to us to baptize us with fire. Og den hellige ånd ble sendt oss til oss for å døpe oss med ild. Yeah, and if you look at the disciples before the upper room and after, they were completely transformed. Og hvis du ser på disiplene før og etter øvre salen med møte med den hellige ånd, så er det totalt forandring. And he was sent to the earth to be our helper. Og han ble sendt til jorden for å være vår hjelper. He purifies us. Han renser oss. He fills us with passion. Han fyller oss med omtanke. He leads us in our mission. Han leder oss inn i en misjon. Conforms us into the image of Jesus. Og han forandrer oss til å bli lik Jesus. But the Holy Spirit gets involved in the middle of our lives. Og den hellige ånd blir involvert midt i våre liv. Yeah, right in the middle of our lives. Midt i våre liv. And then he prepares us for our eternal destiny to be part of the bride of Christ. Og så forbereder han oss til vår evige hensikt å bli bruden, blir en del av Jesus. So that fellowship is something that continues. We have to grow in it and we have to be transformed. Så dette fellesskapet, det er noe som pågår. Vi må forberedes på det, og vi må bli forandre inn i det. Paul is talking a lot about, or several scriptures talk about the difference between the old man and the new man. Det er så mange skriftsteder hvor Paulus snakker om det gamle mennesket og det nye mennesket. And it says, I'm just going to read Ephesians 4. Og jeg skal lese Efeserne 4. It says, put off your former conduct of the old man. Og der sier han at ta av dere det gamle, som tilhørte det gamle mennesket. Because that grows corrupt. For det blitt korrupt. And be renewed in the spirit of your mind. Og bli fornyet i ånden. And that you should put on the new man.
sånn at du kan ta på deg det nye mennesket, which was created according to God, som skapt i henhold til Gud, in true righteousness and holiness, i sann rettferdighet og hellighet. So Paul's talking about something that we take off, så Paulus snakker om noe som vi må ta av, and something that we put on, og noe som vi må ta på. The old nature is part of the lust of our flesh, you know, the sin of the world and the things that are supposed to be passed away. Og den gamle naturen, hva er det som tilhørte kjødets lyster og begjær, og det er en del som må bli borte. And then there's something we're supposed to put on, which is our new man. Men så er det da noe vi må ta på oss som er det nye mennesket. And this isn't something people think about a lot. Og dette her er ikke noe som vi tenker på så ofte. Because we're so used to the old man, it's just who we are. For vi er så vant til det gamle mennesket og identifiserer oss med det er den vi er. We don't realize we're supposed to become a new nature of who he is. Men vi har ikke forstått det at vi må bli en del av den nye naturen, av hvem han er. So we give our hearts to Jesus. Så vi gir våre hjerter til Jesus. The Holy Spirit is now living on the inside. Den hellige ånd lever nå på innsiden. And he has things he wants to do with us. Og han har ting han ønsker å gjøre med oss. He starts working on our old nature. Han begynner å jobbe på vår gamle natur. And the struggle begins. Og da begynner kampen. So the battle is now between our flesh nature and our spirit man. Så kampen nå mellom vår kjødelige natur og det åndelige mennesket. Our sin nature has been dealt with on the cross. Vår syndige natur blitt tatt hånd om på korset. But we're still living in a flesh. Men vi lever jo fremdeles da i kjøttet. And there's still a struggle. Derfor det fremdeles kamp. So if you would read, the best description of the struggle is when Paul shares in Romans chapter 7. Den beste skriftstenen på det hva Paulus skriver i Romerne 7, og jeg skal lese derfra fra 15 til 25. For jeg forstår ikke hva jeg selv gjør. Det jeg vil, det gjør jeg ikke. Og det jeg avskyr, det gjør jeg. Men gjør jeg det jeg ikke vil, gir jeg loven rett i at den god. Så det ikke lenger jeg som gjør det, men synden som bor i meg. For jeg vet at i meg, det vil si i mitt kjøtt og blod, bor det ikke noe godt. Viljen har jeg, men å fullføre det gode makter jeg ikke. Det gode som jeg vil, gjør jeg ikke. Men det onde som jeg ikke vil, det gjør jeg. Men gjør jeg det jeg ikke vil, det ikke jeg som gjør det, men synden som bor i meg. Jeg finner altså at denne loven gjelder. Jeg vil gjøre det gode, men kan ikke annet enn å gjøre det onde. Mitt indre menneske sier med glede ja til Guds lov, men jeg merker en annen lov i lemmene. Den kjemper mot loven i mitt sinn og tar meg til fange under syndens lov som i lemmene. Jeg, ulykkelig menneske, hvem skal fri meg fra denne dødens kropp? Gud, være takk ved Jesus Kristus, vår Herre. Slik altså jeg. Jeg tjener Guds lov med mitt sinn, men syndens lov med mitt kjøtt og blod. The struggle is real. Kampen virkelig. And Paul describes it well. Og Paulus beskriver den godt. In our intentions, we want to be good people. We want to be righteous. For med våre gode intensjoner så ønsker vi være gode, rettferdige mennesker. But there's something else working in us. Men det noe annet som virker i oss. So he describes the struggle. Så han beskriver denne kampen. He goes on in Colossians and he says, since you have put off the old man. Og han fortsetter da i Kolosserne at siden dere har tatt av dere det gamle mennesket. With his deeds. Med sine gjerninger. And you have put on the new man. Og dere har tatt på dere det nye mennesket. Who is renewed in knowledge. Som fornyet i kunnskapen. So it's a theme through scripture that we put off something and we put on a new man. Så det går gjennom i hele skriften at vi tar av oss noe, og så tar vi på oss noe. And it's not just, Paul in Colossians is not just talking about behaviors, he's talking about our thoughts, our minds. Og Paulus i Kolosserne snakker ikke bare om vår oppførsel, han snakker om våre tanker, hva som foregår i vårt sinn. And what I've noticed in my life, og hva jeg har erfart i mitt liv, is the longer I'm living with the Holy Spirit, at desto mer og lenger jeg lever med den hellige ånd, the deeper the process goes. Jo dypere går prosessen. And we're going to talk about more on that in the next segment. Vi skal snakke mer om det i neste sesjon. But this is the struggle. Men dette, her kampen ligger. We have to wrestle through this. Vi nødt for å kjempe oss gjennom det. And we have to choose if we're going to live according to the Spirit
or according to our old nature. Men vi må bestemme oss om vi vil leve i henhold til ånden eller den gamle naturen. The theological reality or term for that is sanctification. Og teologiske språket for dette er helliggjørelse. That we're actually growing in our righteousness in Christ. Og det betyr at vi vokser i vår rettferdighet we're i Kristus. We're being conformed into his image from glory to glory. Vi blir forandret inn i hans bilde fra herlighet til herlighet. Now some people, you know, when they hear this kind of message, noen, når de hører denne type budskap, there's such a fear of feeling condemnation. Så det en sånn frykt for å føle seg fordømt. It's like we don't dare go to the Lord and talk about these things because we're so afraid or sure that we're going to be condemned. Og det at vi våger ikke å gå til Herren med disse tingene, for vi redd for å bli fordømt. The Lord is not going to condemn us. Men Herren kommer ikke til å fordømme oss. Actually, in Romans 8:1. Faktisk I Romerne 8:1. And Paul is very clear. There is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Så Paulus veldig tydelig, for han sier at det ingen fordømmelse for den som I Kristus. That's good news. Det gode nyheter. But he qualifies it. Men han kvalifiserer det. By saying, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. For den som vandrer I henhold til ånden og ikke kjøttet. Yeah, it doesn't mean that there's no condemnation. Det betyr ikke at det, one more time. It doesn't mean that there's not ja, condemnation. Det betyr ikke at det ikke fordømmelse. But God does not condemn us. Men Gud fordømmer oss ikke. If we walk according to the Spirit and not according to our flesh nature. Hvis vi vandrer I henhold til den åndelige naturen og ikke I henhold til vårt kjøtt. If we continue walking in our flesh nature. Ja, om vi fortsetter å vandre I vår kjødelige natur. The sin in our flesh nature is what condemns us. Så det syndens natur som fordømmer oss. We have to understand what the Bible actually teaches, not just take something out of context. Og det veldig viktig at vi forstår hva Bibelen lærer, sånn at vi ikke bare tar noe ut av konteksten. Because sometimes people say, oh, they don't want to repent for sin, so they just say, oh, there's no condemnation. Jesus loves me. Og så sier mennesker at de vil ikke omvende seg fra synd, for det blir så fordømmende, og Jesus elsker jo meg. So now we know what the old nature is and those deeds that need to pass away. Så da, nå vet vi da hvordan den gamle naturen og deres den naturen det som må bli borte. So what should be the fruit of our lives? What is the fruit of living in the Holy Spirit? Så hvordan vil frukten se ut I våre liv? Hvilken frukt det snakk om I den hellige ånd? What does a spiritual man look like? Hvordan ser det åndelige mennesket ut? In Galatians 2 Paul says the fruit of the Spirit is love, joy and peace. Og I Galaterne 5:22 sier Paulus at men åndens frukt kjærlighet, glede og fred. Patience, kindness, goodness. Vennlighet, tålmodighet, godhet. Faithfulness. Trofasthet. Gentleness. Saktmodighet. Self-control. Selvkontroll. Against those there is no law. Dette ikke loven mot. And those who are in Christ. Og de som tilhører Kristus. Have crucified the flesh nature. Har korsfestet kjøttet with its desires. Med alle dets lidenskaper og lyster. If we live in the Spirit, hvis vi lever I ånden, let us also walk in the Spirit. La oss da vandre I ånden. Wouldn't it be amazing if believers lived like that? Ville det ikke være fantastisk om troende levde etter dette? See, this is how we check in with the Holy Spirit. Det jo sånn vi sjekker inn her med den hellige ånden. He says, this is what it means if there's good fruit. Han sier at det sånn det vil se ut. Det det betyr om det god frukt. It's like the love chapter in Corinthians. Det som kjærlighetskapitlet I Korinterne. We need to measure ourselves by the word of God. Vi må måle oss selv I henhold til Guds ord. And we read these lists, wow, Lord, Holy Spirit, how am I doing in this area? Og når vi leser da disse versene her, så vi sier, Hellige Ånd, hvordan har jeg det på disse områdene? We actually need to sit down with his word and meditate on it. Vi må faktisk sette oss ned og meditere på det. The word of God does not submit to our culture or our opinions or what we feel comfortable with. Og den hellige ånd og Guds ord, det underordner seg ikke vår kultur, våre meninger, hva vi tenker om det og hva vi føler. Now we come to the word. Nei, det vi som kommer til ordet. We recognize it's the authority of God.
Og vi erkjenner det som Guds autoritet. And we submit to it. Og vi underordner oss det. And we measure, we assess ourselves by it. Og vi måler oss etter det. It's a lamp unto our feet, it's a light unto our path. Det en lampe og en lykt på vår sti og for våre føtter. It's Jesus. Det Jesus. So we submit to it and then we say, Holy Spirit, help me. Så vi underordner oss det og sier, Hellige Ånd, hjelp meg. Wow, I don't have so much patience. Jeg har ikke så mye tålmodighet. Jeg har ikke så mye kjærlighet. Make me more like Jesus. Gjør meg mer like Jesus. You know, so we come to the word, we submit to it, and we let it work. We ask it to work in our lives. Så vi kommer til den hellige ånd, og underordner oss det, og ber han om å hjelpe oss til det. When we come to him, we realize that God is a holy God. Når vi kommer til Gud, så forstår vi at han en hellig Gud. He's not like us. Han ikke som oss. So in his holiness, everything that isn't holy will become visible. Og når vi kommer inn I hans hellighet, så vil alt det som uhellig, det vil bli synlig. And there will be things that the Holy Spirit will convict us of. Og det vil være ting som den hellige ånd vil overbevise oss om. It's his kindness that leads us to repentance. Det hans godhet som fører oss til omvendelse. Because those, the ways of our flesh nature and our sin, for vår kjødelige natur, hvordan vi lever I henhold til synden, exposes to the work of darkness. It opens doors in our lives that can lead to real trouble. Avslører ting, og det åpner døren for mørket, som virkelig kan få oss I trøbbel. Sin and holiness can never coexist. Synd og hellighet kan aldri ha en sameksistens. There's no scripture anywhere in the Bible. Det ikke et eneste skriftsted I hele Bibelen. Where God ever allowed or permitted sin to exist in his holy presence. Som viser til at Gud tillater at synd skal være til stede I hans hellige nærvær. It's so strange, these debates, that these arguments Christians get into. Det så merkelig, disse debattene som kristne kommer inn I. You know, what's allowed, what's permissible. Hva det som tillatt, hva det som mulig? It's like, how much can we get away with, is the attitude. Det som denne holdningen, hvor mye kan vi komme unna med? Because we want to hang on to our old man. For vi ønsker å henge fast I den gamle mennesken. Our flesh nature. I vår kjødelige natur. But we have to remember we are in the presence of a holy God. Men vi må huske at vi innenfor nærværet til en hellig Gud. Yes, we're forgiven. Yes, we're saved. Ja, vi tilgitt. Ja, but vi frelst. The Holy Spirit is a holy spirit. Men den hellige ånd en hellig ånd. And he will convict us. Sin can never coexist with holiness. Og han vil overbevise oss, for synd kan aldri sameksistere med den. And of course, the whole strategy of the spirit of the age. Og selvfølgelig hele strategien til denne verdens ånd. It's actually the motto. Det selve right? Motto her. Ja. They use the word coexist. They put it all over their t-shirts and their flags. Ja, de putter dette ordet sameksistens overalt på sine t-skjorter, på flagg. The message coming clearly from heaven. Og budskapet som kommer tydelig fra himmelen. God says, I am a holy God. Sier at jeg en hellig Gud. Right, and I'm going to make you like me. Og jeg skal gjøre dere lik meg. The message coming from the spirit of the age. Budskapet som kommer fra denne verdensånd. Is there's no absolute truth. At det ingen absolutte sannheter. Everything's fine. Alt ok. We can all get along together. Og vi kan alle komme sammen. It's about how you feel, what you want. It's about us. Det handler om hva vi føler, hva vi lengter etter. Det handler om oss. And that's a lie. Og det en løgn. That is not the truth according to God's word. Det ikke sannheten I henhold til Guds ord. So we're going to have trouble with the Holy Spirit if we try to rationalize our sin. Og vi kommer til å få trøbbel med den hellige ånd om vi prøver å rettferdiggjøre vår synd. And there's also this attitude that I don't have sin, I'm okay. Og så også den holdningen om at jeg ikke synd, jeg helt okay. You know, John says if we deny that we have sin, we're liars, we're lying. Men Johannes sier det at om vi sier at vi ikke har synd, så lyver vi. If we're honest before the Lord. Om vi ærlige innenfor Gud. There's all kinds of things going on in our hearts. Det om at det mye som foregår I våre hjerter. We're easily offended or provoked to anger. Vi kan lett bli støtt eller provosert. We slander and judge, we're in fear. Og vi baksnakker, vi dømmer, vi frykter. Or it gets much worse. We become depressed or we can get addicted to alcohol or drugs or we
our families are broken. I mean, there's so much that we can, where sin can take over our lives. Mm. Eller det kan bli enda verre. Vi kan bli deprimerte, kanskje vi tyr til alkohol, og familier og relasjoner og blir ødelagt. Det er så mye som kan bli ødelagt I våre liv. Everybody, we're living in a real world that's really devastated and destroyed. Og vi lever alle I en verden som virkelig ødelagt. And even though we're people of faith and we're living in light, og selv om vi troens folk og lever I lyset, you know, we're not... We feel the pain of it. It touches us too. Så känner vi smärten från denna världen. Den berör oss också. That's why Jesus came. Det var därför Jesus kom. He came to redeem us from the mess. Han kom för att förlösa oss från detta kaos. He also wants to heal us from the mess on the inside. Men han önskar också att helbreda oss på detta kaos som på insidan. He wants us to live as overcomers. Han vil at vi skal leve som overvinnere. In truth, in life, in faith, in love, in mercy, right? I sannhet, I kjærlighet, I ja, og så videre. He's our hope. Han vårt håp. If we live in him. Om vi lever I ham. God's clear in his word that we're to live holy, righteous lives. Gud klar I sitt ord om at vi skal leve hellige og rettferdige liv. Jesus warns us. Jesus advarer oss. Paul warns us. Paulus advarer Peter oss. Warns us. Peter advarer John oss. Warns us. Johannes advarer Don't oss. Believe a lie. Tro ikke løgnen. That it doesn't matter how we live. At det ikke spiller noen rolle hvordan vi lever. Because it does. Fordi det gjør det. Don't believe the lie that we can live and continue in unrepentant sin before God. Tro ikke den løgnen at vi kan leve I vår uomvendte og uoppgjorte synd innenfor Gud. It does offend God. Det støter Gud. If we don't repent for our sin. Om vi ikke omvender oss fra våre synder. And the lie that grace means living any way we want. Og den løgnen som sier at nåden gir oss mulighet til å leve akkurat som vi vil. That's not what grace is according to the word of God. Det ikke hva nåde I henhold til Guds ord. But that false teaching of grace has really permeated church culture. Men denne falske forkynnelsen om nåde, det har på en måte dekket en del av kristenheten. And so many Christians have gotten caught up. They're still trapped in their flesh nature. Og så mange kristne har blitt fanget opp I sin natur, syndig natur. Jesus wants to set us free. Men Jesus ønsker å sette oss fri. He wants to fill us with his glory. Han ønsker å fylle oss med sin herlighet. He wants to make us overcomers. Han vil gjøre oss til overvinnere. He wants to equip us to be part of his army. Og han vil utruste oss til å bli en del av hans hær. And he wants to separate us from the lies of the spirit of this age. Og han ønsker å separere oss fra denne verdens ånd. Ved ditt navn har jeg funnet fred, håp for min sjel. Du gjorde meg hel. Du her. Dødens makt brutt. Du satt meg fri. Du ga meg liv. Ren og rettferdig.
frihet i ditt navn. Det nåde i din favn. Jesus, du Jesus, du min Gud. Der på korset i mitt sted, din tilgivelse kom ned. Jesus, du Jesus, du min Gud. Det frihet i ditt navn. Det nåde i din far. Jesus, du min Gud. Der på korset i mitt sted, din tilgivelse kom ned. Jesus, du Jesus, du min Gud. Frihet, frihet, Nå kom vi til en ganske interessant del, for nå har vi referert til mange skriftsteder hvor Paulus snakker om det å avlegge det gamle og ikle seg det nye. Og så har vi snakket om fruktene. Hvordan ser det nye livet ut? Men det, uansett hvor mye du prøver å pugge det, vite hvor du står og i rett rekkefølge, så forandrer det deg ikke. Det blir bare teori inntil det blir levende i deg. Så Ronda, hvordan blir dette her levende? Vi skal gå fra teori til praksis. Yeah, what I think is funny about the Holy Spirit. Det jeg synes morsomt ved den hellige ånden. You know, because when he's living in us, we've told him that he has the leadership, that he's our Lord. Når han lever i oss, så blir vi jo fortalt at han har led, altså han Herre. And he actually takes that seriously. We do not. Og han tar det seriøst, men det gjør ikke alltid vi. So it's like you're just living your life and all of a sudden the Holy Spirit has this opinion. Og så lever vi vårt vanlige liv, og så kommer plutselig den hellige ånd og har en mening. You know, and you hear, you feel convicted. Og du føler deg overbevist. And then you have to decide, what do I do with that? Så må du bestemme deg for, hva gjør jeg med dette? You know, I can have rebellion rise up in my heart. Jeg kan ha opprør som reiser seg i hjertet mitt. And it's not a behavior anymore, it's an attitude. Og så det ikke lenger en oppførsel, men det en holdning. You know, when I first got saved, da jeg først ble frelst, I didn't know anything about anything. Så visste jeg ikke noen ting om noen ting. I met Jesus. Jeg møtte Jesus. And I just gave my heart to him. Og jeg bare ga hjertet mitt til ham. And I invited him into my life. Og jeg inviterte ham inn i mitt liv. I had no idea. Jeg hadde ingen idé. What I had done, you know. Om hva jeg egentlig hadde gjort. Nobody explained that to me. Ingen forklarte det for meg. So what I did instinctively is I stopped all the behavioral sin. Og det jeg gjorde instinkt med en gang var å stoppe alt den oppførselssynden. Because I understood that. I knew I couldn't be out drinking and partying and doing those things. Ja, for jeg visste det at jeg kunne ikke lenger gå ut og drikke og feste. Yeah, that I knew. Det forstod jeg. I knew you didn't go to church and do those things. Jeg forstod det. Jeg visste at du går ikke til kirken og gjør de tingene samtidig. So I thought holiness was about behavior. Så jeg tenkte at det helliggjørelse, det handlet om oppførsel. And I joined a great church. Og jeg ble med i en flott menighet. And I behaved well. Og jeg oppførte meg bra. And so I think there's a period when we're first saved where we think it's about behavior. We change our obvious sin.
Og jeg tror for oss alle så det en periode hvor vi tror at I det vi blir frelst, så forandrer vi oppførselen vår, at det handler om. But then I've noticed as I've been saved about 34 years. Nå har jeg vært frelst 30-40 år. But I've noticed over the years, the Holy Spirit goes deeper and deeper and deeper. Men I løpet av de årene så har jeg erfart at den hellige ånd går dypere og dypere og dypere. When I was less mature in the Lord, Når jeg var mindre modig I Herren, he would convict me, så ville han overbevise meg, and I would argue. Og så ville jeg argumentere I would defend myself. Jeg gikk I forsvar. Right? I had all these defense mechanisms, I was rationalizing things. Jeg hadde alle disse forsvarsmekanismene, jeg rasjonaliserte ting. Yeah. And I got away, it's like, okay, that's the level of maturity that I had. Og jeg kom unna med det fordi at det var den modenheten, altså så kort jeg var kommet I min modenhet. But what I've noticed is the more I listen to his conviction and respond to his voice. Men så lærte jeg det at til mer jeg lytter til hans overbevisning og reagerer på den. The more of that old nature is leaving. Så blir mer og mer av den gamle naturen borte. The more sensitive I'm getting to the Holy Spirit. Og desto mer sensitiv jeg blir innenfor den hellige ånden. But now he's convicting me on deeper levels. Og da begynner han å overbevise meg på dypere nivå. So, you know, I'm not out in bars and drinking and partying anymore. Så der så var jeg da ikke lenger ute på barer og jeg festa og var ute på partier. I'm not rebellious in my behavior. Og jeg var, you were not. I'm not now. Nå jeg ikke opprørsk I min oppførsel. I'm a pretty well-behaved Christian. Jeg en kristen som oppfører meg veldig bra. But Men, I can still have an attitude of rebellion just pop up in my spirit, in my heart. Jeg kan allikevel ha en ånd av opprør som bare popper opp I min ånd og mitt hjerte. Yeah, it's a real attitude of rebellion. Og det den virkelige holdningen og oppførselen til I opprøret. Now, nobody around me would maybe know that. Ingen rundt meg ville ha visst det. But it's still in there. Men fremdeles på innsiden. And the Holy Spirit will challenge it. Og så vil den hellige ånd utfordre det. And it bugs me, it irritates me. Og det irriterte meg. Because he's always there. For han alltid and he's der. Always convicting me. Og han overbeviser meg alltid. So I have a choice to live in the frustration. Så jeg har et valg om å leve I den frustrasjonen. Or ignore him. Eller ignorere ham. Because he will back off. Fordi da vil han he will let me live how I want. Fordi han tillater meg å leve som jeg vil. And that's really scary. Og det virkelig skremmende. Or the other choice is to lean into him and to listen. Men det andre valget å bare gå nærmere han og lytte. And just say, okay, you're right. Og si, okay, du har rett. I'm sorry. Jeg lei meg. You're right. That's a terrible attitude. I'm really sorry. Det en forferdelig oppførsel. Du har rett I det. Jeg så lei meg. And then I see change. Og så ser jeg forandring. In my nature. I min natur. In my thoughts. I mine tanker. In my heart attitude. Om hjertets oppførsel og tanker. The Lord wants to go to that level in sanctifying us and making us like Jesus. Og det det Herren vil. Han ønsker å gå I det på det nivået av helliggjørelse for å gjøre oss mer like Jesus. When I got saved, I thought it was about being a good Christian. Da jeg ble frelst, så trodde jeg det handlet om å være en god kristen. Learning things, teaching things, and being righteous in my behavior. Lære ting, undervise ting, og være rett I min oppførsel. And I did that. Og det gjorde jeg. I did that well. Og jeg gjorde det bra. I was teaching and preaching and traveling and... Og jeg underviste, jeg forkynte, jeg reiste. Yeah, everything was going great. Alt gikk veldig bra. So my outer man was still very much... in place it was intact så med mitt yttre vesen det var intakt det var väldigt bra I was strong and proud jag var stark och stolt I had a value system of the world jag hade världens värdesystem I was a Christian jag var en kristen I was involved in ministry jag var involverad I tjänsten but my nature wasn't very renewed men min natur var inte särskilt förnyad and so I share it in my book Desperate for His Presence the summer where the Lord really broke me Og jeg har delt I boken Desperat etter hans nærvær, den sommeren der Gud virkelig knuste meg. And it was shocking. Og det var sjokkerende. Because I thought I was doing so good. For jeg trodde at jeg gjorde det så bra. I thought I was doing what he wanted from me. Jeg trodde at jeg gjorde det han ønsket av meg. I was strong, I was important. You know, I was doing well in ministry. Jeg var sterk, viktig, jeg gjorde det bra I tjeneste. I was performing well. Jeg oppførte meg og utførte alt veldig bra. And then I realized he didn't care about that at all. Og så erfarte jeg at det der brydde han seg overhovedet ikke om. He was after something deeper on the inside of me.
Han var på jakt etter noe mye dypere i meg. And I had to go through a process of him stripping away all of those things. Og da måtte jeg gå gjennom en prosess hvor han bare ribba meg for alle disse tingene. Until there was nothing left of me. Inntil det ikke var noe igjen i meg. And it was a funny day. I felt like a total failure as a Christian. Og det var en ganske artig dag, for jeg følte meg som en totalt feilet som kristen. Because how I measured my spiritual life in God. For hvordan jeg målte mitt åndelige liv i Gud. He just took it all away from me. Han tok det bare bort alt sammen. And all I had left was me. Og alt jeg hadde igjen var meg. Which wasn't very impressive. Som ikke var særlig imponerende. But then I realized that's what he wanted. Men så forstod jeg til slutt at det er det han ønsker. He wanted me. Han ønsket meg. Not all the things I could do for him. Ikke alle de Not all the things kunne, I knew. Ikke alle de tingene jeg kunne gjøre for all ham. All the things I could teach. Eller hva jeg visste og kunne lære. No, he knows all of that. Han vet alt det. He doesn't need any of that. Han trenger ikke he noe av det. He wanted my heart. Han ville ha mitt hjerte. He wanted my will. Han ønsker min vilje. And that's when I really met Jesus. Og det var da jeg virkelig møtte Jesus. It was about 10 years after I got saved. Det var 10 år etter at jeg ble frelst. My life. Og det forandret mitt liv. And I realize in the church we put on such a nice mask. Og jeg har sett det i kirken eller menigheten. Vi setter på oss en sånn pen maske. You know, and it looks like the world. Og det ser ut som verden. We like to be strong. Vi liker å være sterke. We like to be in control. Vi liker å ha kontroll. We like to manage our lives. Og vi liker å kunne styre våre liv. Yeah, and so we're actually modeling a value system of the world. Så faktisk da så bare modellerer og viser vi til verdens verdisystem. And we don't want the Lord to break the outer man. Men så vil vi ikke at Herren skal bryte ned dette ytre It's mennesket. Scary to go deeper in God. Det er skremmende å gå dypere i Gud. But here's the problem. Men her er problemet. The glory of God Guds herlighet is now on the inside of us. Er nå på innsiden av oss. The glory of God is not in our outer man. Og Guds herlighet ligger ikke i vårt ytre menneske. It's in our spirit man. Det ligger inn i vårt åndelige menneske. And the jars of clay, the word says that there's a glory hidden inside there's treasures hidden in jars of clay. Og det står om disse leirkarene, at skatten skjult i leirkarene. And the Lord has to break those vessels. Og Herren må bryte disse karene. To break the outer man off. For å bryte av dette ytre mennesket. Self-nature, our will, our opinions, our pride. Vår egen natur, vår vilje, vår stolthet. He wants to break that off. Han ønsker å bryte alt det bort. So he can get the fragrance out. Slik at han kan få velduften ut. Yeah, so he can get the glory out and released. Så han kan få herligheten forløst ut. That river of life can start to flow. Slik at dette livets elv kan begynne å flyte ut av oss. We're focused on protecting ourselves. Vi har fokus på å beskytte oss selv. The Lord is focus on breaking our self-nature off of us. Mens Herren har fokus for å bryte vår egen natur It's bort fra oss. It's worthless to him. Det er verdiløst for ham. Our flesh nature is offensive to him. Vår kjødelige natur støtende for ham. He wants our spirit. Han ønsker vår ånd. That glory, that light, that life, that fragrance. At i den så skal det strømme ut denne velduften, det livet. He wants that to flow. Han ønsker at det skal flyte. And that's that work of the Holy Spirit. Og det verket av den hellige ånd. And that's what makes us authentic followers of Jesus. Og det det som gjør oss til autentiske etterfølgere av Jesus. I had a vision once. I was flying over a state that was very dry. It was like in winter. Jeg hadde en visjon en gang. Jeg fløy over et område, og det var veldig tørt. I was on my way to a conference. Jeg var på vei til en konferanse. And when I looked down, it was over a big dirt field. Og så jeg ned på et stort skittent område. And I had a vision. I saw Jesus kneeling down in that field. Og så et visjon, så jeg Jesus knele i det feltet. And his back was towards me, and he was wearing sackcloth. Og hans rygg var mot meg, og så gikk han i sekketøy. Humility. Ja, ydmykhet. And I saw him down in the dirt field. Og jeg så ham nede i denne skittne jorda. My first reaction was I was really offended. Og min første reaksjon var at jeg ble støtt. I said, Lord, what are you doing down in that dirt field? Og så sa jeg, Herre, hva gjør du der nede i det møkkete feltet? And when I said that, he turned towards me. Og når jeg sa det, så snudde han seg mot meg. And he picked up a rock.
Og så tok han opp en stein. And he showed me this rock. Så viste han meg den steinen. And he said to me, så sa han til meg, he said, you have no idea what I can do with this. He said, du har ingen idé om hva jeg kan gjøre med den. I saw myself. Og så jeg meg selv. I was in the middle of this process with the Lord. Jeg var midt I denne prosessen med Herren. I saw myself as a polished stone in a good position, performing well for Jesus. Jeg hadde sett meg selv som en vakker polert sten som utførte mye bra for Jesus. But see, the Lord was showing me that there was a lot of dirt and a lot of mess in my life. Men Herren viste meg at det var mye skitt og møkk I mitt liv. So when I had that encounter with the Lord. Så når jeg fikk det møte med Herren. He showed me that rock and I realized that's me. Så når han viste meg denne steinen så forstod jeg at det der meg. Jesus came down, he left all of his glory in heaven. Jesus forlot all sin herlighet I himmelen og kom ned. To kneel down in all of the mess and all of the dirt. For å knele ned I alt kaos og all skitten. To pick me up. For å ta meg opp. He didn't come so because I'm a glorious treasure sitting on a shelf somewhere. For han kom ikke for at jeg var et sånn herlig syn som satt der. He was so impressed with my behavior. He just had to come down and, you know. Ja, at han var så fornøyd med min oppførsel at han bare måtte komme ned. No. Det ikke sånn vi oppfører oss? He left the glory in heaven and he came down into the mess and the dirt. Han forlot sitt herlige sted I himmelen for å komme ned I vår møkk og vår skitt. To pick us up. For å ta oss opp. He picked me up out of that dirty field. Han tok meg ut av den søla. And he washed me off. Og så vasket han meg ren. And he broke off some places. Og så brøt han av noen kanter and then he put me in the fire. Og så satte han meg I ilden. And he started purifying me. Og så begynte han å rense meg. You know, he took a chisel, he hammered off pieces of my old nature. Og så tok han et verktøy, og han begynte å bare kutte av og skjære av steder. And I complained. I complained. Jeg klaget. What are you doing? Hva du gjør? Why am I back in the fire? Hvorfor tilbake I ilden? Why are you breaking me? Hvorfor bryter du meg? Leave me alone. La meg være alene. He doesn't leave us alone. Han lar oss ikke være. He takes us out of the refiner's fire. Han tar oss ut av denne rensen. And we become a diamond. Og så blir vi en diamant. Something that reflects his glory and his nature. Noe som reflekterer hans herlighet og natur. It's not an easy process. Det ingen lett prosess. But it's a glorious process. Men det en herlig prosess. So the Lord is after something that we're actually probably not even in agreement with. Så Herren I en prosess med oss som vi antageligvis ikke enige I. But we can trust him in the process. Men vi kan stole på han I prosessen. You know how they purify gold? Du vet hvordan de renser gull? They put they just put a bunch of mixed metal in a pot. De legger mye mixet metall I en gryte. And they put a fire underneath it. Og så setter de ild under den. And as the mixture gets hot, og når da dette vannet blir varmt, they start melting. Og det begynner å smelte, eller når det som ligger oppe der blir varmt og det begynner å smelte. The alloys, which are of less weight, float to the surface. Så det disse partiklene som ikke har noe vekt som bare flyter opp I overflaten. And then they scrape it off the top. Og så skraper de det av. And they add more fire. Og så setter de til mer ild. And the mixture, it's mixture, it floats to the surface. Og så det en ny sånne partikler. And they scrape it off the top. Som kommer opp, og så skraper de av det også. And they continue to refine gold or silver. Og de fortsetter å rense, enten det gull eller sølv. Until the refiner can look into the gold. Inntil han som renser kan se ned I gullet. He can see his own reflection. Og kan se sitt eget speilbilde. In 2 Corinthians 3:18. Og 2. Korinther 3:18. It says we with unveiled faces. Han sier at vi med utilslørt. Beholding the Lord as in a mirror. Ser Herren som I et speil. Are being transformed into the very same likeness. Blir forvandlet inn I det samme bildet. From glory to glory. Fra herlighet til herlighet. We have to understand. Vi må forstå. That when we get born again into a kingdom. At når vi blir født på ny inn I kongeriket. There is a process. Så det en prosess. Of fitting us. Som skal changing our garments, få oss til å passe inn, forandre vår natur, removing the old nature, ta bort den gamle naturen, helping us walk in the new man, og han hjelper oss å vandre inn I den so nye mennesken. His glory is we're increasing in our the glory of the Lord on the inside of us, slik at hans herlighet I oss kan øke. One of the ways
I asked the Holy Spirit to help me with this. På ett område som jeg ba den hellige ånd om å hjelpe meg på. Is I've noticed that when I'm not in peace, when I'm not in Christ. For jeg forstod det at når jeg ikke var I Kristus. Not in terms of my salvation, but like on Thursday, I may not be in Him. I may be kind of in my flesh. Ja, og jeg snakker ikke da om min frelse, men si for eksempel på en torsdag så var jeg ikke I Han, jeg var I mitt kjøtt. I might be feeling anxious. Så kan jeg følt meg redd. And when I'm not in Him. Og når jeg ikke I han I fred, and I'm in anxiety or fear, men jeg I stedet I frykt og engstelse, it's so easy for me to speak out of my flesh nature. Så det så lett for meg å tale ut fra min kjødelige natur. It's easier for me to feel critical or to feel angry. Det lettere for meg da å føle meg kritisk og sint. And the Holy Spirit's coming, and He's like saying, "Run it, not like that. That's maybe not the right attitude." Og så kommer Herren på en slik måte og sier at Ronda, det der ikke en rett attitude, det ikke sånn det skal være. Our flesh nature comes out. Vår kjødelige natur kommer ut. When we're not walking in the spirit. Når vi ikke vandrer I ånden. So he wants us to learn how to live in the spirit. Så han ønsker å lære oss hvordan leve I ånden. Denying the flesh nature. Fornekte den kjødelige naturen. So we can be filled with his glory. Slik at vi kan bli fylt med hans herlighet. Because his kingdom is coming through us into the world. Fordi hans kongerike kommer gjennom oss inn I verden. And we're being prepared as an army. Og vi blir forberedt som en hær. But we have to make it through our training. Men vi nødt for å komme gjennom Because the trening. Lord really he has no use for our flesh and our sin. For Herren har ikke bruk for vårt kjøtt og vår synd. He wants wholehearted devotion. Han vil ha helhjertet overgivelse. He wants to fill us to overflowing. Og han ønsker å fylle oss til det renner over. And he wants to partner with us. Og han ønsker å samarbeide that's, med oss. That's our motivation. Det vår motivasjon. That's the most exciting way to live. Det den mest spennende måte It's worth å leve the på. Pain det verdt smerten. Of saying, oh Lord, show me and change me. Og si, Herre, forandre meg. Vis meg hva det å forandre meg. It's a wild roller coaster adventure. Det en vill berg- og dalbaneopplevelse. It's glorious. Men det herlig. Ronda, tusen takk for at du byr på deg selv og kommer med praktiske eksempler på hvordan Herren kan forandre oss og undervisningen. Vi kommet til vei senere, så jeg må bare raskt bare si, ikke la dette her bare bli teori, men praksis. La Herren bruke dine omstendigheter akkurat nå til å forandre deg til å bli lik han.